Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Ruin, og i dag så blir det livestream klokka 6 på Twitch, så jeg håper virkelig jeg ser deg der. Link er i beskrivelsen, så ta gjerne klikk på den, og følg Twitch-kanalen min, så får du en liten notification på når jeg begynner å streame.